Vi faktiskt vill jag säga att sjönvarsmöte rycker otroligt gott och stort att det unga jag bara och det var helt fantastiskt och allt var öde dåligt. Men för 2 veckor så igen var vi inne i Rombraun Shay och nämligen att säga här grunden till att det valde att ta kapitel 5, 6 och 7 det var tog att skoje som vi har i Kristus utikon ta gör det där så också är vi nöjda till att vi vill inte veta att det är i Kristus, ja. Så därför har vi att göra 10 kapitel Leo och det näck vi kunde sagt om 10 kapitel men vi gör det Leo och så är det nästa för så är det andra som har tagit oss att jag vill men så jag någon resten av hästen här vet någon och till sommarferien att vi att med jucken i kapitlen och jag kan bara säga att det är tryck jag vill inte Leo för den sommarferien så det kunde gå att börja läsa det kapitlen läsa åter och åter och åter och åter och åter och åter och då man granskar har han parstat. Till dömes det var ju så ofta när jag läser Rombrau men Rombrau 8 tas med slust vi gå och hesa veckan till det första 4 versen och inte slust men det är gott så ja. Jag slust vi till versen och ta visar sig att man läser orgods åter och åter och åter och ta det att anden talar. Men det är inte bara läsa orgods men det är också något som över hela anden som ger det levande för och det som skulle tala. Jag tror det är viktigt. Och tog det och sist var det ja, jag tog bara lite överblick över 10 kapitel, det vill säga från första och ut och jag visste det att ströje vi hållte, ska vi ta så morgon till nu och jag visste att det var en ströj och så är det Paulus sagt som man kommer och lägg mest till att Bibeln är bytt upp i kapitlar och vers till något som människor görs och är alltid att det första versen i Rombrau 8 så har på i Rombrau 6 och då är det att det ströje och så säger Paulus så är nu ingen fördömning för dig som Kristus Jesus är. Så bara ströje emot holdinum till bardaga som vi ska ta oss morgon nu det är så ingen fördömning. Och jag visste det kunde att till lukka mycket och så to är det så här det på något matar då stöver Kristus och är säkra. Så hvis det inte hörde det här så kom det färre in och appen och sånt här var lusta och här på ett. Men låt oss nu bara lukka läsa dessa versen här Rombrau 6 lägg upp här Rombrau 6 och kapitel Rombrau 6 och vers 14. Läses versen. Rombrau kapitel 6 och vers 14. Vi vet ju att loven är andalig, men är holdborg selv under syndene. Så jeg vet ikke hva det gjør. Jeg gjør jo ikke det som jeg vil, nei, det som jeg hater gjør jeg. Gjør jo det som jeg ikke vil. Gjør vi loven til vittnesbord at hun går. Så er det nå ikke langer jeg som gjør det, men synden som ui mer bor. Så jeg vet at ui mer, og i holdmånen bor ikke godt. Viljan har vi, men at gjør jeg gåa er jeg ikke mentor. Her gåa som jeg vil, gjør jeg ikke. Men et idla som jeg ikke vil, gjør jeg. Gjør jeg nå det som jeg ikke vil, så er det ikke langer jeg som gjør det, men synden som ui mer bor. Så finner jeg nå til lovtja mer. Jeg som vil gjøre et gåa, at et idla er mer trastat. Så etter en innere menneske av munnen har vi hod til lovgods. Men i limet munnen så ikke er det lov som struer imot lov sinnesmunds og teker med til fenga under lov syndarinnar som i limet munnen er. Arma menneske av munnen, hvor skal fria meg fra hessen lika med deians? God vil takk ved Jesus Kristi Herre okkara. Så tar vi etter sjalvor vi sinnen og lovgods, men vi holdt noen lov syndarinnar. Det kan tidsast å være en helt utrolig løy kapittel. Og jeg skal innrømme at for noen år siden, jeg har omkant høy om min levende løy struss og negv via tekst i Bibelen som hentet. Omkant. Jeg minnes hos glæver at vi har vært i Rombrau 6, og vi får i Rombrau 6, og vi visste det kun at Rombrau kapittel 6, vers 8 og til vi tutsi, til hva Kristus har gjort. Vi er deg fra syndene, fra kraftsynderne, skuldsynderne, God sier at som vi er liv i synd. Vi var i nære. Og vet du fullstendig liv i det. Paulus sier med til Anna her han sier satt av verset og i Rombrau 6, vi vet jo et gamla menneske okkar har vært krossfest vid hon. Det vil si at den gamle Adam, den støvan som er vær og armen på fleste, hun er deg, hun er ute, hun er liv.
Paulus tar ikke om det praktiske livet i Rombrand 6, slett ikke. Han tar om støv. Og jeg visste ikke nøysen at selv om Potter som jeg som i morgen tar man nøyfrelster, selv om tar man nøyfrelster, så kjenner man ikke denne sannløyve. Og vi vet også at vi ikke er fullkomne i akkurat praktiske livet. Men selv om vi ganger i hesen hjemme, om jeg er så før, og om jeg så fattelig i akkurat sin bønt nå, så er jeg lykkes som jeg deier fra synden og lysen opp i Kristus. Han her støven hun er fullkommen, ikke etter hvor jeg og hva jeg har gjort, men hun er etter som Kristus har gjort. Hun visste hatt det. Det er utrolig alvarsamt at legge mest lettere. Og tog jeg bare at jeg leser det her, så synes jeg en av det kapitlet her, heter Ussalia og heter Lendja. Jeg man kan kalle disse versene Lina i Lendersen. Altså, han kan ikke og klarer ikke. Og det går ikke opp. Det går ikke opp i munnen, i behøver ikke. Og struttest. Men da stod jeg, vet du, jeg leser, jeg vet ikke hvordan jeg leser, jeg leser at det var ikke, jeg er ikke fri. Og jeg leser, og jeg minnes det før jeg rombrau ta en herrestand i land. Og jeg minnes det jeg måtte si, hva skal det, jeg kjenner kjølsversene. Så det er litt som taler, jeg skulle si, jeg kjenner kjølsversene. Jeg må bare på det. Det er ikke flere måneder. Men vet du det, nå stod det vi Årgås og andan, hva skal det være løsning, som Rånest, det er ikke brillene her, men det er lengt fra, jeg tror det. Legg mest til, hetta var det som tar klart for meg. Jeg leser i Bibelen her i utskriften. Ikke gang innblåst av god i utskriften, stendt 3 poeng i kapitlen, tals fra 1. Rombrau 6, vers 1 til 25, her stender Máttloysi menniskjans og i bardaga og i móti holdinum. Og det er akkurat sånn glapp. Bong, sås. Så man vil si 5 år er derfor blim. Og ta kommer framfyr. Ordentlig framfyr. Så hva er det her Paulus tåser om her i hesson kapittel? Nå, legg mest til, jeg har visst det her, vi er fullkomne Kristus, eller de sier på en annen måte. Vi vet at det er at rettforskjeringen er god til sagt, han tar vi blir frelst, han er ikke synden av bostor, hun ble dømt ut av Golgata krosset, Kristus ble gjørt til synd for oss, han er galt for alle synd, og da sier vi, ta tog, nå tog, og framtid. Det vil si øyne syndene som du først har gjøre, og framtid. Er det nærkere inn her som ikke kjent der? Du har rett og hånden opp, så det vil si, tann synden, hon er fyrirgiven, og tann støvande Kristus, det brøyder ikke opp på Guds god elsker deg, og hvor du er i Kristus. Det er det som han viser her på et. Men legg meg ikke til, da han kommer inn, og fyrir jo helt av Rombrand, det har vært helt kjøttene, ja, fyrir jo helt av Rombrand 6, og 10-13, her viser Paulus at loven, vi er deg fra lovene, så vi kunne ikke bare avvokst av loven. Det eneste loven kan si, du skal ikke stjæle, du skal ikke drepe, men hun gjør unga kraft til å liva. Og Paulus viser enda dette for oss, at trobløy vi er manglige mennesker, til at jeg kan ikke halda lovene. Du har ikke kraft ut, du har noe uimer som gjør at jeg vil bråda lovene. Det er mest ikke at jeg vil drepe, men jeg vil liva mitt egna liv. Så det er det som han viser. Men søtt noe helst, til seg fra fyrstand til å lise, ta trykk vi akkurat det. Paulus vil vise, er det Paulus Arne på frelser, eller at han på frelser, på en måte er det noe mye. Jeg tror ikke Paulus beskriver det opplevelse som han opplever bort nå, altså direkte, jeg skal forklare det hva du mener vi. Han teker og viser oss, vi kunne ikke være rettforskjørt ved lovene, men vi fra 1. og til 25 viser vi kunne helst ikke høyla gjøre. Vi kunne helst ikke livet høyla til lov fra loven. Tog er vi deg fra loven. Vi skulle ikke tjene loven. Vi er deg fra henne. Tog. Så kommer han inn at. Han sier det på et. I 1. vers. Vid er jo at loven er antallig. Så det kan tidsast deg å lese henne versene, at han klarer ikke, han kan ikke, og i dag av loven, alt det til. Loven er antallig, han ikke galt ved loven. Han ikke galt ved loven. Og det er en fadesa som hender i det, og i samkommet tjåken. Kanskje ikke, sommerstand, jo, det gjør det. Det er at ikke ta som loven. Du vil ikke feste loven. Jo, du skal ta som loven. Så at du kan få en diagnose som mennesker skulle suttje at det er fortapt. Det skal du gjøre. Du skal fortelle at Gud krever fullkomlega, så mennesker kan velge å komme her til at jeg klarer ikke, og du vil ikke. Jeg trykker, og det er ikke å si at jeg trykker samkomna er fotler, og kyrkene er fotler av folk, så slett ikke har fengt det på en. Og tog trykker vi i øyne og sier, det er ikke å skjøte, men jeg trykker samkomna er fotler av folk, som er høyre ikke er og enda for. Det trykker vi virkelig. Det er bare ikke fyrt. Håper jeg først skriver.
Så vi skulle ta som lovene, men nu får han inn, han sier vi vet at loven antallet ikke galt minst til loven, den moralske loven, man kan si at det Guds heilaløg, til å vise hvordan heilaløg god Jødene gjør det han tropløgene, at han så lovene bare som lovene, men loven for at åpenbære hvor god det vil si at du skal ikke stjæle. Det tror god rettvise, og han klarer ikke det som stjæle. Du stjeler fra øynene, som man sier, hvis du stjeler fra øynene, så krenker du Guds rettvise. Ja, men ikke helst fra gode. Jo, du stjeler fra gode. Du gode skapte han mannen, han skapte kvinnen. Så det lover brått, så det ikke bare som det du kjenner til det her, at man parkerer angstene, og man parkeringsbøt, irriterende, ja. Men det er ikke, altså, husk meg om det, men det vi synda, det vi stjæla, det vi drepa, det vi druva hår, det vi likva. Det likva vi mot gode, det krenker vi Guds heilaløyga og Guds rettvis. Det det som er sant. Ikke galt vi loven, men hver troplatsje? Vi vet at jo loven andalig, så kjenner det. Men sier Paulus, i hold båren og selv rundt synda. Hva mener vi her? Det første først spør jeg her på, hva det for som du også her på? Hva det for Hvorst du alltid at du har tvei Vet du at det hver, det skøyva i kom inn? Første fer? Vet du det? Det er unge som vil ha tuskmåttene, det 35, jeg får alt inn hetta først. Lett ikke diagnosen, jeg sier vi til, lett om forsitt nok, men vi det salen. Armen kommer, fredag nok kjøtt. Armen kommer, og armen sier vi, jeg var god sagt at jeg skulle ønske noe trøven og nett av, jeg har ofte forklaret det. Det var bare en vei til å strekt, og jeg var hun lort stod, nei, trei til midt i gæren, og da skulle du kjøpe mange nemmer og alt det der. Så sier han, ønske skulle de dødja, god veit og framvei. Han så var Eva, så nå får Eva nemlig det her. God sier det skal ikke, men armeren og mer sier det skal. Så faktisk det som hender det er at hun som teker av trænen og eter, hva gjør hun så? Hun velger sutt liv fram Guds liv. Hun velger å leve sutt liv. God sier, jeg skal ikke ete av det, men jeg vil slippe ete av trænen. Så syndafallet, råden og syndafallet og et skreft og her kommer heimsins vursdommer, og alt det etla, Satan kom inn, og du Satan fatt sjálfur. Du kan lese om det i Isaias og i Ezekiel, at jeg hadde det, man kallet det tjei jeg skal fære opp av Guds fjallet, jeg skal takke god. Og at jeg kom inn i Evo som ikke var rare, til jeg at jeg vil liva mot liv. Hva det synd nummer 8? Jeg liva mot liv. Det synd. Og så det bare fylkjer. Hitte fylkjer av tog. Og tog det Paulus sier, jeg holdt på en selvdronsen. Tog spyr jeg, hva det for han tåsar om? Jeg trykker han tåsar om etter han sier videre, holdt på en selvdronsen. Det er altså at jeg kom inn i heimen, det er også ved Rombrand 5, herfra var denne Adam og Kristus, vi er født til synd, vi er synder rett og slett. Så tar jeg baden vi født inn til født, som han sier her, han sier det bare, vi vet at det er en antallig, men i holdt på en selv om syndene. Så holdt det som et av baden i født ord, nå kan vi ikke gå så fitt det hvor skulle du tro enda mine bøtten? Hvor skulle du tro det mine bøtten den troplagen her? Men det er født til holdt og under syndene, det er født til dette prinsippet. Hva er det første bad sier, da det kommer inn i heimen, eller lærer? Mot, han har egoismen som kommer inn. Paul sier, så som vi født, alle mennesker, hvor er den øyneste øyn? Enda med grantet, Øystein Victor Danielsen, og Andros Lån, noe mye. Han var fantastisk, men han var ikke født uten holdt. Så her hever du prinsippet at du er skjelter under syndene, og til det som lagnar til menneskene så langt som en menneske ikke blevet endrefødt. En menneske er vendt vi fra synd, tro Herren Jesus Kristus, så det født under syndene. Det dømt til, det er noe dette i en forstand, og det dømt til å synde. Nå, jeg sier ikke at alle mennesker lever lengt ut i synd. Det sier jeg ikke. Men som er færre, og som er færre ikke. Når skriftlærere og farsierne tar øyelig moralskjell, på nekva måter, men tar et øyelig størst Og Jesus sier enda tar var mer fortakter enn todlerne, og skørkene, og budsterske hårene. Så er det god. Så er det god sær øyelig, vi sørger. Så jeg selvdromtråd, så det Paulus sier her, at jeg av holdt på en selvdromtråd, så tåser han om det gamle Men her har vi finnet nytt det. Ja, Rombrand 6, Galaterbrev 2:20, hva sier den? Krossfestet ved Kristus, her døye, og nå det ikke langer
som livet, men Kristus lever i meg. Her er det noe jeg. Men hese personen, Paulus viser, lukka mykje etikeren, han er kristen her på en av sosialt langt nere, at han sitter han har godt livet vidt det gamle eno. Det blir vel til. Du sagt du, støvan, at det er fullkomne Kristus, det er en støva, det er en tilstander som ikke nødvendigvis avskar mot praktiska liv. Det er sånn som det være. Så da vi kom, så var vi fortjent vi var lengt borte fra gode, men vi er endrefødt. Og på andre måten, tog det, han tåsar hatta jeg på et. Hatta jeg tåsar om det måtte. Og det som han beskriver han beskriver okkur en person som strøyest i egnar styrke. Han røyner i egnar styrke at tjena gode vid det gamla eno. Sikker det. Det er det han tåsar om her. Og han viser okkur, det ber simpelthen ikke til. Du kanst ikke, du klarer det ikke, og du kommer aldri å klare det. Og då har jeg sagt det før, og jeg kan si at atter og atter, kjærlighet, det første og viktigste er ikke utom kristne løyve til å få syre sitt. Jeg tror det som er nekk for det, til nekk for nekk, terapi og annet tøylukt, ikke alt at fattle, men nekk av tøy er humbok, altså nekk av tøy. Problemet er ofte grunnen til at du synder, det er ofte tøy at du kan være frelster, og du kan innast inne være glad om til frelsevissene, men du var ikke av tøy at du er øysten deg i Kristus. Og du er risen opp i hånden til å leve nytt liv. Og som Rombrausen sier her 6-11, de skulle råkne deg som deg fra syndene, men livande for gode. Og til her så tropløsjen ofte er, vi sutter ikke som god så. Vi sutter ikke fyrtjøven, men vi sutter ikke at de øysten setter fryer fram under gamla det gamla Adam. Adam er krossfester, han er deir. Adam kommer omgang til fyrjatter. Men hold til her allikevel. Til å si, dette liker med her, dette hold til. Og tog det at jeg halte det så oversamt til åkken. Og tog sier Paulus, så kjalt om det fullkomne Kristus, god sier også om det omgang til å synda, og så allikevel det ikke ønskebetøyende at det er for å såløsne og gjøre praktiske livet. Tog, vi er endrefødt, vi er nødskapninger, men dette hold til som du så kjøper. Og det hendt ikke i holden til å bli frelster. Ikke. Pur ikke. Hvis du var fors, da du var gammal og mauer og trøtter, du fortsatt var frelster, så det nødvendigvis ikke som hendt i holden. Dette holdet det. Det fer at dødje. Hold og blå skal ikke arva rujtjegos. Dette kommer ikke inn i holden. Det kommer ikke himmelen. Det er spill, det er forderva, og Gud sier, jeg fer ikke at endrøyse hatt av holdet enn. Det er bøyer til Jesus kommer atter. Så til å si, ødel vi som er tryggvant, vi er fullkomne støv, vi er fullkomne, men vi har et ussalig hilster. Et ussalig hilster. Og tog det som han sier, ødel er født så løs, hvert han øynest i øyn. Og så sier han, hvor er her? La oss lukke det så hvor er her på en. Vers 15. Vi vet at loven er antallig, men er i holdet på en skjeldre under syndene. Lukke mye mer frelster. Et lovfrelster. En frelster har øyne til å holde det, det er det som etter. Så sier han, hvor er 15. Tog jeg vet ikke hva det gjør. Jeg gjør jo ikke det som jeg vil, når det som jeg hater, gjør jeg. Gjør jo det som jeg ikke vil, gjør jeg loven til han vittnesbord at han går. Så han sier at dette prinsippet som er i meg, er at jeg kommer å gjøre det som jeg ikke vil gjøre. Men her blir det dobbelt ut. Det vil si at jeg vil ikke gjøre det her, jeg vil ikke synda til en av i meg som jeg vil ikke, men allikevel så kommer det fram i meg at jeg kommer å gjøre det allikevel. Hvor er det? Som jeg sier, jeg er frelster, jeg er endreføtter. Og hvor er det først av? Hvor er det først av? Kære venner, du er holdt. Ikke til en ande, ikke til nødja støv, men til hold er selt under syndene. Det er ingen bjergjeng for hold. Og du trykker vi ikke. Jeg trykker ikke at Jesus Kristus døde av Golgata krosset, og så skulle ødel være frusk. Hva er Paulus det? Han døde. Hva er Peter? Han døde. Hvor? Det er ikke hesen holden noen, at man kan si at han får ikke, hatt det for å være fremtøylig, god kan grua og kunne bia og alt dette her, men sannleggen til han, at lukka mye ikke gussus og grøtt og så ofte du får øyne fra dodja, det er en konsekvenser av synden, hette holdet er selt, og tog er det sin dopelten, løgjen som er ui løyven og Jehova. Men legg mest han sier 16, gjer vi noe til som vi ikke vil, gjer vi loven at han vittnesbord og at hun er gau.
Så det vil si at jeg gjør vittnesbord til loven at hun er god, jeg kommer vi først at gjøre det som ikke vi, og enda det som jeg vet er skøyft. Hvor? Så jeg holder på den selv tro til synden. Etter holde for alltid er være, alltid. Hva er det? Det er for ikke å være så snart. Eldre du blir, så er det først lært. Eldre du blir, ja, men så først du har minne, bare det vi holdt. Det kan være at holdet for å brøytas. Dette holdet er alltid ut her. Det er for alltid å vilja hala det nye. Holdet vil slippe fra mat. Og dette trobeløsning er i samkommet. Til dømes, huksa jo å døme. Nå, vi leser alltid om Bibelen, jeg fremkjøk noen Mosebok, det er endreløsningene. Jeg leser her på Hesper, det har en tale til meg, særlig om maten. Jeg skriver nye, jeg vet at jeg fortalte, og jeg skriver, altså, fantastisk har en tale til meg. Men huksa meg til her, det er god sier, jeg let fare standa. Jeg let han standa. Så jeg kan vise mine vrøye av han. Så jeg kan så sørla fare sånt og knusa Egyptaland sånt. Så at jeg skulle sanne at jeg er god. Og så sier jeg enda nøst tverfer. Jeg skal vise mine dård vi at jeg dømer far. Jeg kan si, Gud får bare dård han frelser. Hatt det alltid en stor vision i okra samkommet der. Og hvis du er tog, det er god kastet en person i helvete. Og dømer for sinne sin. Etter en parst av dårgodsvesenet. Prøv å lese gammelt, hva skal det galt jo? Vi leser ikke gammelt testamentet. Veldig ofte, nesten rødt testament. Og da jeg også med dere, så tar jeg en for og hold det tjokken. Hold det for måte. Det er for harst. Og ned lust etter. Det spiller så gøy. Nei, vi tar oss ikke synd. Vi prater ikke synd. Kom inn. Det er så med oss og trøyt. Det er holdt, det er ikke alltid. Men så tar jeg Boas, han tar seg om god og alt det her, og han tar seg om at man tror nok og alt det her. Så er kvalitet som jeg sitter leser vi innom, gjør det nek for lite, så sitter leser vi innom, så spyr jeg meg, pappa, det er så for at litt mann. For at det alltid har vært litt mann. For at det alltid har vært litt mann. Jeg sier Jakob. Så han ikke vært. Det var det rævlig sted, ja. Fortell det for pakken, Jakob. Ikke alt det hemmelig. Hvor skal du gjøre det? Det har jo alt annet, tvattelig skrandel som kommer inn, rævløkker på den måten. Ja, sier han. Og jeg sa det han helt på. Han helt av øye hørst. Så er det langt som en tuttjør gammel dronk. To er det så viktig å lese Guds ord. To er det så viktig så vi ikke blir som samkomne blir disse humanistiske, falske kristendommer som kommer inn i samkomne. Vi må lese det, så andre gjør det livende. Så hold det til åkken i rævlig for til alt du gjør. Alt du. Og John Owen sier det sånn at han kan skrive det beste bøtjen om at det gjør holdt det. Han sier videre at holdt det, eller sint, skal ikke hava en hår for å komme inn ut et liv. Sier det for rett? Synd skal ikke hava en hår for å komme inn ut et liv. Hvor? Hun er langt her. Hun er innanfyr. Det var nekve munkar av Luthers og døven at du tar ikke livet et heilig liv. Og tar at skal tro på virgin og alt det her. Og tar rundt og fra enda en kloster her. Jeg mener, til ikke kan være mer øvn som så ikke når munkar vi driver reband og tar klær. Det er ikke som på nærmere som mat og øster på nærmere mat. Men da det var vekk fra øtlen hesten heimen, så løtter det mest til. Nissan fylte vi. Hvor? Tog til ui okko. Varst du av tog? Ja, vi er endrefødt. Men varst du av tog at den største trobeløsene i tog noen løyve er ikke til. Vi bruker ikke bare, ikke meg, vi bruker henne. Det er ikke det som så i min avsagjer. Som største trobeløsene er synden i tog noen løyve. Synden ui mer. Vi bruker det uttrykket. Synden ui mer. Det er alt ut her. Alt ut. Og vet at det var det sterkeste som jeg halte, og jeg sier, da man er tjenestene, så omgås det ikke i tjenestene, at det er mennesker som man blir skuffet av. Kanskje som man er gav i, og så kunne det komme atter, og så kunne det skuffet. Nå tar jeg bare døme. Valborg sier det, Valborg ikke kjørst det. Forstilt at Valborg kommer til mig, og sier vi med, jeg vann, jeg hadde to verst, klå. Du er bare i Hebron for at tjena pengar og utnytta okkon og alt det der. Altså ordentlig, rakk han med nye, ja? Sier han, ja? Hun er ikke funnet på Gjørsta. Hun er fra Valen. Hun er ikke funnet på Gjørsta. Men så er det, nå er reaksjon kommet, ja? Nå er beina ved det, passer i vel høver ikke. Nei, jeg er ikke her, ja? Og så blir det sagt, jeg er som offer med som jeg, og jeg er som til rett, og så er det, hold det beina ved det. Så ferdig snakker vi ganske så, vi snakker vi Elin og alt det der, ja? Og det tror jeg ikke. Og til Valberg som er utrolig, ja. Men sagt du, det er ikke Valberg, ikke at Valberg gjør det her med meg, det er bare mynd. Så har vi stadigvæk et vel.
Og jeg må hava nekko ui mer, til holdt ikke mer, tåler ikke at det her. Og til det, sånn at jeg er skuffa, til skjæler og skuffa. Men her er det nemlig at det kom gale, at jeg kan fære og si, Valbjørg, hun er slett klok. Så får jeg spytte han ut, da. Nå er det ferdig sint. Hva er det jeg gjør? Så om det er noe forsvære meg, men hvis ikke vi forsvære, så er jeg stadig at jeg elsker Valbjørg. Nå er jeg bier for Valbjørg. Og jeg ber for, du sier, det er øyelig rikt. Nei, det er ikke rikt. Det er omøvelig. Kristendommen er det som er omøvelig. Vi har gjort kristendommen til noe som er klare og som er doa. Kristendommen er omøvelig. Det skal en even naturlig kraft inn i mitt liv som gjør at jeg ikke lever etter holdt noen. At jeg kan si, jeg er kjettur, jeg er trøttur, men Valbjørg skal ikke slippe at jeg legger mitt liv på andre mann. Det er så rævlig alvarsamt til okkom. Vi som holdt den her. Tog er det at det er så alvarsamt. Så, hvorfor spiller meg spørsmål? Struist du vi holdt det? Hev du en sånn bardaga ut under løyve? Onkel sier, jeg har en bardaga vi holdt det. Jeg struist slett ikke vi holdt. Skal du fortelle at det er noen lærer som ikke forstått vi holdt det helt år? Det er skriftlærd og farsier. Det er slett ikke vi holdt. Hva sier det fattlerne farsier fra byen? Hva sier farsieren? Sensorsnær? Han stod for seg sjálva. Han er bygd av mulen, han stod for seg selv. Herre, jeg touchet her. Jeg ikke er som andre mennesker. Jeg gjør tutskint, jeg bier, jeg gjør hettar, og så jeg ikke er som her tottlaren her liv. Han er færre strøy ikke hånden var tottlaren. Han er strøy ikke hånden, han er strøy tottlaren og skøtsen her og annan tøyne. Det er så jævlig, for det er mest spennende spurning. Helt du ikke strøy vi holdt det? Hva skal det kan være? Det kan være at du simpelthen bare giver opp. Så kan det være personlig. Har jeg strøy ved halte? Kan han er vi øynest av det. Og det kan jeg hette han bare der. Man er der. Kan øynest av det. Om jeg kan si til jeg vil hatt den gode virka litt med opp. Halleluja. Så kommer man hjem midt i oss hender akkurat. Boom! Først av. Det er en daglig kamp, og jeg vil gjerne oppmuntre til som sier det her på. Ikke missa måte. Det er en bardag, og han får være så langt som det er og i det som holder. Bardagen vi holder er her. Og tog er det spennfart. Tog er det så farlig ikke å lese Guds ord. Tog er det så farlig ikke å lese Bibelene og få antallige føye til det her. Det er så ferdig av fettla. Og så ferdig ikke å kunne leve. Så det er en høyde, det er virkelig alvarsamt. Ikke undervurdere det egne hold, og ikke være skuffa. Vi sier det sørste talen, Luther sier det, at man får ikke til Filippan fra boi, og han skvetter at det kan så ikke gjøre vi, men at han bygger røyre av det. Det kan så ikke gjøre vi. Og tog er det så alvarsamt i akkurat løyve. Nekke mennesker her var unga møtstandskraft med holdt noen. Hvor? Tog det er ikke lett av alle andre. Det er ikke fylt av alle andre. Det er noe som ikke berører sammen, jeg har tatt sånn nekk for løyde om. Er du fylt av alle andre? Prøv å lese Apostlasøen. Stefanus står til det i verset, det var jo ikke noe kapittel. Hva skulle det til? For at Stefanus og Tør skulle ta seg praktiske oppgavene, at gjøre penger til det griske og anskjene som ikke minne. Filter av andan og år. Det er alt. Det er alt det verset. Men hva hender i det? Jeg må spille en spørning her litt. Les du Guds ord? Jeg spyr ikke om du leser allnakan og en halvt vers. Les du Guds ord, men kjenner du at anden taler til denne tjøkken år. Det er rævlig viktig til åkken gærlig. Det er onker sier meg, hvis ikke tjoner skillen alt det. Jeg synes ikke meg selv som er med som ikke kan skiljes for en kål. Selv om jeg har funnet seg beste kålen som er, sitter jeg på vørkene. Jeg synes ikke nemlig at jeg kan for å gjøre etter øren. Tog er det, jeg har sagt vi hele gang, jeg må heve et atlet samfunn vi Herren Jesus Kristus. Hvis jeg ikke så for alt av skår. Kjære, det er så rævlig alvarsamt. Jeg bønner jo bygge det. Og jeg bygger og spiller noen her. Ofte er jeg bygger for jeg falt ikke i Hebron. Vi tar en liste av østene. Jeg bygger for at jeg skulle lese året, og at hele anden åpenberer året 4 dager. Hatt det. Hatt det fantastisk. Og hatt det fantastisk. Så jeg ser bare tegn her, og han er så herrer at han sier langt nere, tog inn for rundt han, jeg skal ikke ta det han sier, arma mennesker mot først av frie med frelsen lika med deg hans. Her kommer vi et øyne til ångtene. Halt sikkert.
Det fettle. Det gjør vi sin. Fettle i tanken. Jeg var omgang ved uttrykken av dreden, og han er den som kommer, men fettle i tanken. Men jeg har lagt mest til, jo mer og mer at jeg sutter, at jeg vet at det noen ting som jeg skal gjøre. Og det det øyne til at man sier, ja, du kan fære alt det her som du vil, gjør alt som du vil. Nei, du må stanse etter. Husk at det er hvis du er en alkoholiker, blir frelster og det ikke er å drekke. Som alkoholiker, tar jeg omgang til hodet til brenne med natt. Og en som kjenner vel en kamerat som han sier, han blir frelster, ta. Jeg har omgang til hungre etter brenne med natt. God tok fullstendig at jeg har bort. Men jeg kjenner andre folk som strøyes det her som løsning. Så det er ikke lykka for øk. Og vi har kinsler, vi har pornografi, og vi har slæter og slei, og alle disse ting. Vi har alle råkne i okkurs, at strøyes vi okkurs, som holder vi slipper fra mat og takke i okkara løyve, så du kan slippe livet tutt løyve. Og tog er så, det er hesen bardagen som er så med alvarsamt. Men jeg vil enda vi hesen. Det som jeg alltid utrolig sant han sier her. Han sier her på en del 16 versjoner for dratt, Rombrau 16. Gjer noe til som ikke vil, gjer vi loven til vittnesbord, at hun er gå. Men det er så mye han sier her, i 16 verset. Så det nu ikke langer som gjer det, men synden som ui mer bor, vers 20. Gjer noe til som ikke vil, så det ikke langer som gjer det, men synden som ui mer bor. Hatta stekker jeg vi. Hva det Paulus sier her? Han sier, da jeg synte, og da jeg lagt i hold til bestemme om min løyve, så det ikke jeg som gjør det. Men det synden som ui mer bor. Nå, hva sier Paulus det? Vil jeg si at her, hvis jeg og Elin vil ha en konflikt, jeg kan gjøre seg til, og jeg sier Elin, og Elin og jeg smekker til Elin, trussint. Og jeg kan si at hun får hospitalet og brer ambulansene, babu, og politiet kommer og sier meg, til slik kona ikke der. Nei, det var ikke. Paulus sier, han sier, gjør noe til som ikke vil, det ikke jeg som gjør det, men synden som er mer bor. Jeg slipper vi hast om kynning nå. Jeg slipper vi hast om kynning. Men hva sier så Paulus at det ikke er jeg som gjør det, men synden som er mer bor? Det må være en grunn. Ikke sant? Han kan ikke bare si at da jeg har fått tale med det, så sier det, han mener sånn ikke det. Hva mener han så? Han gjort en feil, Og her er alltid et utrolig interessant at det er mest. Hva mener Paulus vet? Han sier, selv da jeg gjør det, så det ikke jeg som gjør det, så det syndet som man bor. Er det? Lort bare. Dette Johannes brev, kapittel 3, vers 9. Lort bare. Hvert han vi føtter av gode, gjør ikke synd. Du sa han ser av ververande i honom eller henne, og kan ikke synda til han føtter av gode. Og her atter har vi faktisk sier, jeg er langt forklare for det, at jeg tykker ikke at jeg lever et liv uten synda frukt. Skjønt? Men falt det seg til, og det som Paulus mener her på en tid, men legg meg kan si her, hvert han vi føtter av gode, gjør ikke synd. Du sa han ser av ververande i honom, ververande i honom. Han kan ikke synda til han er føtter av god. Men jeg tykker til det som man vi her på et. Det som Johannes står seg her, til dere støv i Kristus. Nå får jeg alltid til hva er det? Hva er det? Faktisk, hvis jeg spør dere noe til hva er det? La oss si snart ikke telefon, så sier vi Elin, så sier Elin, hva er det? Nei, jeg er faktisk i landsjordhus. Jeg er i landsjordhus når det er arbeids. Nei, det passer ikke. Hva er det? Hun er kristin. Hun er sett i en himmelsk høyre med Kristus Jesus. Ja, men jeg synes han ikke. Og hva er det god sier han her? Hva er det alt det er god tikker etter der? Det vil si, nå skal jeg vel etter. Det vil si, selv det er synd. Så ser faktisk god ikke skyld. Det er mest ikke god ikke til. Og er det ikke ganske så snakker dere på det? Vi elsker det i alt av hjørnet. Jeg elsker ikke noen, jeg tror det er ikke, men det er rått. Ta det ikke for, ta det åkner ikke for, ta det fra mamma. Ja. Men lukka mig ikke kvært det ikke er skaft. Vi elsker alltid dere på. Det er omgående spurninger om at skulle du blekke, eller er du kommet her til at skulle blekke der ut nå? Omgående. Så faktisk kunne vi si, at selv om det ikke er feil, så sørger vi dere på utan feil, og tar en maten til vi elsker det. Ikke sant? Hva bør? Og det er på samme måte vi gode.
Det vil si at det er som han visste visste i Rombraun 6, han visste okkom at vi deg ved Kristus, vi samanvaksen ved Kristus, vi deg fra det gamle Adam, vi deg fra tog, og ta god hikker etter okkom, så ser god hessa støv. Han ser hessa støv, han ser okkom slett ikke ui, han ser okkom langt ui til himmelsk, han ser slett ikke det her, enn den parten vi holder, den bardagen som ui okkom, og tog sier Paulus, at det ikke er som gjør det, men det er synden som umar bor. God vet, hva skal jeg kvann? Han er 45, jeg tror ikke blir gammel, jeg kan fra ganske 20 år trett. Så bare det vi holdt livet. Så er det her som øya være. Det holdt er langt det er det er ferdig ikke. Det gjør ikke. Jeg vet hva det er. Jeg satt opp til en mann om dag. Det er fantastisk. Kunne holde i hånden om ham, ikke jeg, og sier, mamma, vi så kjast. Halleluja! Tror du at deg er vunnen? Eller vil du halda deg hengande her så langt? Kære til din menighet her, og hjärsta. Og du er det, god ser det som om du omgang du hever synd av god, råknar ikke vi du er synd. Og du er det, Arne vidt færre i bardagen med synd, hva gjør han ekvalt? Hetta tryggvis som sier, det er nye ting, det er ikke det som jeg er så møyker, som jeg sa det. Reis deg opp med henne, du skal sørge det som god ser. Du skal du lese Guds ord. Du skal lese Guds god ser, så det er så oppryst. God sier, vet du, jeg elsker, kom han, ikke hukse om det, for ikke er. Hukse om hver du er. Hukse om hver du er i Kristus. Så skal du slippe genga. Og da er det at du faktisk glemmer. Jeg tykker faktisk at vi glemmer sin morgen bare det, og da er vi fettla. Så vet vi, Luther sier faktisk at vi kunne fettla ved dirv. Og vi vet at det er vi tar 24. Nei, det er ikke å løye langt ut sin. Det er for å løye mer fast. God ser det som om du ångat til å sveta kærvinner. God råkner ikke. Til å si, Jakob Jakobsen eller vid, herfra og leser som atter, da vi synda, så ser God det stadigvæk. Fullkommen i Kristus. Synden er dømt. 2000 år så igjen. Den gamle Adam og deg, den gamle støvende liv. Særskilt det så veis. Tui er det største. Tui sier vi blir ikke mange vekking. Vekking er å by om oppløsning. At vi skulle sutja om hvordan vi skulle sutja om. Og det var på tammaten. Og det var fantastisk at komme hjem til å slippe av etter her. Vi skal ta døm til alt som er ofte fettlig. Spennende å hva det er. Får ikke døm til. Og det er noe i hoene skjer. Og jeg er faktisk så ofte ut. Men jeg ganger lengt høy, og så er det alltid langt ut. Og jeg er så skuffet av meg selv. Jeg er så skuffet av meg selv at det skal fettlig at jeg er. Hoks på handamaten. Jeg er så skuffet. Og så har vi kjørst alt. Veldig ofte. Da jeg satt opp i lesen her for en som heter Ray Horsson, han skriver på Golgata-veien, We Was Jesus, han skriver en ærbøk som heter Forgotten Factor, tror jeg bøk. Og han sier såleis, han sier dømes, og nå bruker jeg mer som døme, han sier, hva gjør jeg ofte at jeg vil gjøre synd? Vi skulle gjøre synd, det skulle vi. Til Østby bekreftet at jeg er god, jeg vil 24 år med syndene. Så gjør han såleis, jeg sier bare, hvis det er stjælet, det er ikke det, nei, jeg tror ikke det. Men jo, så er jeg be, herre, så sier herre, nå gjør det alt til syndene som vi pleier å gjøre. Ja? Gjørst det langt når det gjør det. Nå gjør de alt og alt der. Så sier jeg hørsel sånn, hvis det var god som tås deg vet jeg, hva skal jeg ha sagt vet det? Han har sagt vet det. Hva mener du vi atter? Hva mener du vi atter? God glemmer seg. Du sier, du først langt på vi tog en fordøming inn til God og sier, faktisk sier du for at jeg får en atter på nerver. God har glemt det. God sier, da du gjort det som synd, så er det liv. Ikke sier, nå gjør det atter. Da du gjort at du er synd for God det, og du sier at du er skarpt, så er God glemt du er synd. Så er det ute, så er det liv. Så er det slått. Da jeg samlet han her, jeg setter opp her, jeg får gråte som smadronker. Jeg kørte hjem, han ble en fra salat her, og han forsøkte av sommeren. Jeg sier, hva skal jeg si da? Hva skal jeg si da? Hun var der, han skulle bare, så forklarer jeg det for jeg. Ja, det er så fantastisk. Vi tar det mest spennende, og vi tar det. Arbeidsgivere til en god skaper himmel, så gjør han det mest, altså. Ønsket er så tålende som han. Det er ikke fantastisk. Gå ut hit, til en bardaga vi holdt. Til tøyer tar vi råpa, man mennesker mot, for skal fria med fristen like om det, men minst til. Og en helt til øysene ta. Kjærlig, føler du fordømt da? Føler du fordømt da? Gå ut hit, til tog saken for hele det nyrse. Du er fruer i Kristus, frelsen. Du er ikke forbi for hverandre, Bibelen er vet ikke at mennesker vil suttje etter, og til som liv er på, at det vil suttje etter fortapt, at vi er av et helvete borste fra Gud. Kjærlig, videre seg, til som at det ikke skøyer, Kristus er tikkum, til akkurat det som suttje.
gå til, lett oss velja. Lett oss etja for annan, og bia for hver løy, og bia sammen. Gå i mars ferie, vi prus og takka til her. For vi innramma blengt for det her, jeg vet hava holdt. Og for det gjør okken høybrutsk. Men takk for okkar støv i Kristus. Du sørst meg som vi omgang til å ha synda. Syndna som jeg kommer til å gjøre i morgen er østen 24, og dette gjør okken dirv, ikke til å synda. Du vet, østen 24, at Paulus sier, synd skal ikke råd ut ikon, det er ikke under lov, men under nøye. To arbeider i okken, og to teker okken. Gå og feir, det onker inni her, som ikke kjenner det, han det taler til det gjørst. Det onker som kjenner seg fordømt an, kanskje oppleve en tjonar skillende til hva det feir, se det i fralse. Og feir, og onker som kanskje sier det er gjørst okker, let det gjotta synd, let okker som kom inn og gjør gå og feir, send henne vekking, let okker vakna opp feir. Vi er særlig for Paul og Marion som også er her på en feir, takk for det arbeid som det er Grønland og feir, og gjev ham let, Grønland er sånn Kristus og taimon som det gengar rundt i middelteg, og gjev ham dirve, og også nu der gående på Arne feir, og vi er for leven og alt det som her er, vi lett at den sikning i det alt. Vi er for en øynstaken her og også feir, let okken alt sånn som evangelister, at vi er for ut i daglig dagen, at vi skulle ha ikke etter andre mennesker som var frelst, at det skulle man kjenne det. Lær okken at elska okken annan, men så Kristus vil elske okken for det er byen nærlig om. Vi takkar det her for alt, og Jesus er du er bra navn. Amen. Takk for det.